Hey, mitt navn Filemo. Jeg fra Kongo. Jeg gift med Josephine. Vi har fire barn. To gutter og to jenter. Vi bor i Hadsel kommune på Stokmarknes. Vi kom til Norge i 12. juli 2019. Vi har lært mye om friluftsliv siden da og forstått hvor viktig friluftsliv er for nordmenn. I Norge har vi mye flott natur. Nordmenn er glad i naturen. Også det er viktig å ta vare på naturen. Det er noen viktige ting vi må huske når vi er ute i naturen. Vi må alltid ta med oss søppel bort. Det er ikke greit å kaste søppel i naturen. Å være ute i friluft er godt for kropp og sjel. Derfor er det viktig at alle har like rett å være i naturen. Det er viktig å ta vare på naturen, fordi vi vil at barna og barnebarna vår skal få vokse opp med vakker natur. Å lære om friluftsliv er viktig for oss, fordi det er en stor del av det norske samfunnet som vi er en del av. Takk for oss.